når vinteren kommer og sesongen den slutt, er det ingenting å gjøre for en vålering av gud, nei. Da har Fredrik de veldig mye fri, men alle andre på jobb, så det skikkelig kjedelig, ja. Kan du komme hit og kake litt med meg? Spise frokost og smatte litt med meg? Kan du komme hit og kake litt med meg? Det ingen som kan lage mat. Bli mer rastløs utover dagen. Ikke kult å være en person når man leker hard, nei. Huset tomt, jeg tror jeg stikker ut. Håper at jeg treffer på noen kompiser til slutt. Kan du komme og ta på jakke litt med meg? Ingen hjemme, bare katta mi og meg. Bare kom og ta på jakke litt med meg. Ikke være alene i dag. Kommer ut, men gata den tom. Alle sitter innendørs i godt oppvarmet rom, ja. Kan du komme ut og akke litt med meg? Sette ut for en bakke litt med meg. Kan du komme ut og akke litt med meg? Det går fortere når man to. Plutselig ser jeg en person. Freddy D starter konversasjon, ja. Vil du ha det kult og skratte litt med meg? Jeg kan til og med skrape litt for deg. Dra til Japan, drikke sake litt med meg. Jeg bare prøver å få meg en venn. Freddy D begynner å bli desperat. Så når jeg først har møtt en fyr, så tar jeg et godt tak. Hvorfor vil du ikke snakke litt med meg? Snikk og ta en kaffe, latte litt med meg. Hvorfor vil du ikke snakke litt med meg? Jeg jo en trivelig fin. Hvorfor vil du ikke snakke litt med meg? Spise pølse og potet.